Åpner bra. Trippel salkov, dobbelt tåløp i kombinasjon. Og vi fikk trinn rett inn i en trippel tåløp. Og her får vi se en flyversekvens, som er en av de åtte elementene som disse løperne må ha med i dette kortprogrammet. Høye, fine flyvere, denne jenta fra Latvia. Dobbel aksel. Og her får vi se trinnsekvensen, som kan være i sirkel, på rett linje eller i perspektiv. Det er valgfritt. Det var jenta fra Latvia, Valeria Trifankova. Det var... Ingen dårlig start vi fikk på dette kortprogrammet. Kunne ikke se noen klare trekk på det programmet der. Men vanskelighetsgraden altså var ikke av de høyeste. Vi vil få se vanskeligere hopp senere i ettermiddag. Hun gjorde altså salkov i kombinasjonen og trippel tåløp i som det... ene hoppet hun gjorde, og det er ikke av de vanskeligste triplene. Men hun gjennomførte det greit. Veldig rene og fine landinger på Trifankova her. Skal vi se på denne tåløpen, om hun hadde... Ja, den var flott. Nydelig flyvere, Trifankova. Åtte fastsatte elementer altså skal dette kortprogrammet inneholde. Og de får to karakterer. Første karakter for fastsatte elementer, og andre karakteren er for presentasjonen. Det er til sammen 30 jenter. Det er 6 som allerede har gått, eller 7 med Trifankova her. Og de 24 beste går videre til friløpsfinalen i morgen. Det er faktisk første gang Trifankova kvalifiserer seg til kortprogrammet. Det er de 30 beste, 15 fra hver kvalifiseringsgruppe som kvalifiserer seg. Hun ble nummer 18 i Europamesterskapet tidligere i år. 19 år gamle Valeria Trifankova fra Latvias hovedstad Riga. Det var ingen dårlig... debut i kortprogrammet dette her for Trifankova var rent og flott gjennomført. Vi ser ikke, det er ikke de høyeste karakterene, og det har noe med vanskelighetsgraden altså på hele programmet, og da særlig på hoppene. Veldig viktig for disse jentene i kortprogrammet å gå rene program. Vi ser hun går inn på en førsteplass så langt. Det er sammenlagt for kortprogrammet og kvalifiseringen.
Nytt av året jo at de tar med seg resultatet fra kvalifiseringen videre I konkurransen, teller 20%. Og kortprogrammet teller da 30%, og friløpet 50%, så friløpet jo veldig viktig. Her har vi jenta som ble nummer 11 I den andre kvalifiseringsgruppen fra Polen, Sabina Wojtala. År gammel, og hun slo faktisk den andre polske jenta, Anna Rechno, I det polske mesterskapet, og fikk da delta I Europamesterskapet, men Rechno skal vi få se litt senere. Og hun nede på trippel Lutz. Hun har hatt litt problem med Lutz denne sesongen, Wojtala. Hun vil få 0,4 I trekk for det fallet. Musikken vi hører en sigøynersang. Og trippel slynge opp. Jeg tror hun hadde tofotslanding. Hvis vi legger merke til posisjonen hennes I denne korken, så kjørte hun på innoverskjæret. Det ikke bra, den skal helst gå på utoverskjær. Og hun kjemper seg til en dobbel aksel. Ikke av den beste kvaliteten, men det vil ikke bli noe trekk. Det var nok ikke dette den polske jenta hadde ønsket før dette kortprogrammet. Det var fall på Lutz. Det en fatal feil å gjøre her I kortprogrammet. Det om å gjøre å gå rent. Man legger jo grunnlaget her for før friløpet. Det teller jo en tredjedel dette kortprogrammet. Her ser vi kombinasjonen hennes, Lutzen, som hun falt på. Akselen, doble, som var ganske lav. Ikke spesielt bra kvalitet på den, men hun vil ikke få noe trekk, men det vil jo gå på presentasjonskarakteren. Beklager selvfølgelig ikke presentasjonskarakteren, du vil gå på de fastsatte løventene. For der vektlegger dommerne dette med lengden og høyden på hoppene og så teknikken. Koreografien I programmet var jo flott, men det virker som at hun ikke helt moden ennå, har ikke helt sikkerheten. Hun har jo gått junior også dette året, Wojtala, og bærer enda litt preg av denne juniorstilen, om vi kan kalle det det. Hun har virkelig potensial, denne jenta. Teknikken jo der, like rundt hjørnet. Ja, ble faktisk nummer 10 I Europamesterskapet. Det spennende å se på hennes forby her I VM, hvor langt opp hun vil nå.
Jeg synes Trifankova var hakket bedre faktisk. Det var et rent program, selv om vanskelighetsgraden ikke var like høy. Required elements 4-1, 4-2, 4-3, 3-6, 3,6 her, opp til 4-3. Presentation 4-6. Da får vi håpe at hun går videre til friløp I morgen. Det altså de 24 beste her fra kortprogrammet som... Vi får gå videre til finalen, om vi kan kalle det I morgen. Ja, hun går inn på en foreløpig tredjeplass sammenlagt, hvor syv løpere har gått. Og her ser vi Midori Ito I bildet, som var verdens første til å gjøre en trippel aksel for damer. Da vi klar for jenta fra Østerrike. 17 år gammel, Julia Lautova. Hun ligger på 10. Plass fra sin kvalifiseringsgruppe. Musikken Tango La Comparatita. Og hun hopper en høy trippelutz, dobbelt tåløp I kombinasjon til begynnelse med her. Nei, hun faller på sin triple tåløp, kommer helt ut av aksen I rotasjonen. Men en nydelig bøypurett. Dobbelaksel var også usikker I landingen. Klarte ikke å kontrollere landingen der. Rask hoppeparallell der. Vi har sett Julia Lautova gå mye bedre enn dette. Hun har hatt store forbedringer dette året, men det holder ikke et verdensmesterskap dette her. Nei, det var synd med hoppene hennes, for jeg synes det var et veldig bra program, fin presentasjon. Og veldig gode piruetter, fine trinn. Men hun virket litt nervøs I hoppene. Begynte jo bra med denne... Lutz-kombinasjonen. Den ser vi her, en lutz som satt bakfra på et ytterskjær. Den var ren og fin, men veldig liten fart ut I landingen, men greier allikevel den doble tåløpen etterpå.
var en vanvittig høyde på den. Går for dypt inn i tretallet i den tåløpen. Klarer ikke å holde rotasjonen i luften. Fint fotarbeid her i trinnene. Og du inneholder tre piruetter etter kortprogrammet. En hoppepiruett, en hoppeparallell og en kombinasjonspiruett og en bøyepiruett. Og i piruettene så vektlegger dommerne at de er kraftfulle og velkontrollerte, og at det er nok omdreininger, fart, og at piruettene er sentrerte. 17 år gammel er hun, Julia Lautova. Hun trener her, Elena Tchaikovskaya. Trener jo i Moskva. Denne jenta er egentlig også russer, men går altså for Østerrike. Tror nok ikke at denne jenta hadde fått representere hvis hun hadde gått for Russland. Hun hadde nok ikke klart å hamle opp helt med de aller beste russiske jentene. Nei, de har jo flott bredde i Russland. Og hvis man legger til 0,7 på disse karakterene, så vil man få den utgangskarakteren dommeren hadde før de trakk for de missene hun hadde. Ja, går inn på en annen plass så langt. Neste løper ut er fra Finland, går på hjemmebane også. Alisa Drei. Hun ligger på femteplass. 21 år gammel er hun. Ble nummer 9 i Europamesterskapet faktisk. Det gjorde veldig bra der. Det var nummer 25 i VM i fjor. Dette er jo Nordens håp, kan vi si. Det er ingen andre nordiske jenter som har kvalifisert seg før dette kortprogrammet. Vår egen Kaja Hanvold ble altså slått ut i kvalifiseringen. Trippel ut, dobbelt tåløp, men hun byttet skjær før opphoppet. Var ikke fra et ytterskjær, rent. Så det vil nok dommerne trekke en liten tiendel for. Med en nydelig trippelsling opp. Nå må hun konsentrere seg. Nå har hun viktig hopp igjen. Dobbel aksel. Bra. Dette er en prestasjon på hjemmebane.
Det var et flott gjennomført kortprogram av Alicia Drei. Se så glad hun er. Ja, veldig gøy at hun får det til her på hjemmebane. Det så viktig for disse jentene å gå rene kortprogram. En feil så skjebnesvangert. Mange tiendeler og mange plasser ned. Men et rent program her fra Alicia Drei. Eneste kanskje denne trinnsekvensen inn i det triple slynghoppet. Det var en litt for lang pause. Var ikke helt direkte. Kan være at dommerne kan trekke en tiendel for det også. Så det kan, hun kan altså ha mistet til 0,2. Også hvis vi ser denne Lutzen i reprise her nå, så ser vi på... Se, hun går litt over på innerskjæret. Ja, men hun kjemper seg gjennom. Ja. Fikk vi ikke se hele den trinnsekvensen, men det var en litt lang pause. Men dommerne har jo mulighet for å se disse elementene igjen på sitt replay-system. Da blir det nok friløp for Alicia Drei i morgen, tenker jeg. Det nok ikke tvil om. Kanskje hun faktisk kan komme seg... Og nærme seg de 10 beste, tror jeg faktisk, med dette programmet. Markus Lemminen gikk også et flott program i går. Han gikk sitt litt sløp, men kom faktisk ikke høyere opp enn 24. plass. Så det sier litt om nivået i herrenes konkurranse i går. Over femtallet her ser vi flere dommere. Moren hennes hennes trener. Ja, mange førsteplasser hos dommerne i kortprogrammet går inn på en førsteplass totalt også. Veldig bra av Alicia Drei. Her ser vi sveitsiske Lucinda Ru. Det var en spesiell oppvarming. Imponerende. Så skal vi få en jente fra Spania. Marta Andrade heter henne og 26 år gammel og ligger på 10. plass. Det faktisk hennes 8. verdensmesterskap dette her. Dobbel aksel. Og hun faller på en trippel flip. Den var heller ikke helt rundt. Hvis vi ser i forhold til Alicia Drei som vi så før her, så kan vi se på hvert element at det ikke den kvaliteten vi så på den finske jenta. Og trippel tålup lander hun flott.
Og det var en butterfly som er hoppepiruetten som jentene må ha med. Det var Marta Andrade fra Spania. Ikke helt flott gjennomført. Hun hadde en bra triple tåløp I det programmet. Ja, vi var I hvert fall det var I hvert fall noe helt annet enn Alisa Dreyer. Kom tydelig fram nivåforskjellen på disse to løperne her. Ser vi den triple flippen? Vi ser at den faktisk bare til forover. Ja, og vi ser hun har veldig høy frifot I lufta. Her det bedre. Den torpen var faktisk ikke helt rundt den heller. Her så vi butterflyen. Det altså valgfritt hvilken hoppepiruett jentene kan gjøre. De fleste vil nok velge hoppeparallell, men altså denne piruetten vanskeligere. Det flott at løperne varierer litt. Det godt gjort av Spania, synes jeg, å få med løper her I dette kortprogrammet, men det spørs vel om det blir noe friløp for Marta I morgen. Det jo det som blir spennende å se utover nå, hvilke løpere som faller utenfor. Det jo vinn og forsvinn mentalitet I dette kortprogrammet. Her har vi karakterene for de fastsatte elementene. Ja, går inn på en syvende plass, altså så langt. Marta Andrade fra Spania. Det skal nok holde hardt for henne å kvalifisere seg, ja. Da ser vi kanadieren Jennifer Robinson I bildet. Neste løper, som den siste I denne andre oppvarmingsgruppen I kortprogrammet, fra Kroatia. Idora Hegel. 15 år gammel. Ligger på 12. Plass fra sin kvalifiseringsgruppe. Bare 15 år gammel faktisk, Idora Hegel. Tangoen vi hører heter Black Eyes. Og hun står nesten sin triple lutz faktisk. Det var imponerende. Dette faktisk en jente som vi ikke har sett så mye til før. Måtte ta en liten vending mellom de to hoppene og vil få noen tildels trekk for det. Og hun gjør triple slynge opp, men hun på to føtter. Og hun har for lang pause fra trinnene før dette hoppet skal gå direkte. Thank you.
Og hun gjør en dobbel aksel. Og vi ser at bøyepiruetten her er usentrert. Og det vil felle henne på den tekniske karakteren. Slett ingen dårlig verdensmesterskapsdebut dette for Idora Heggel. Var imponerende faktisk med denne triple lutsen. Ikke noe dårlig forsøk. Nei, hun er bra, veldig bra teknisk. Men jeg synes både piruetter og alle tingene imellom elementene var av litt ymse kvalitet, hvis vi skal si det sånn slik. Men hun er jo bare 15 år gammel, så det er jo, lover jo bra for fremtiden. Ble nummer 21 i Europamesterskapet i januar. Her ser vi den triple lutsen. Like før her måtte ta en vending før den doble tåløpen. Hun vil få 0,3 trekk. Og veldig klar tofots landing. Ser hun vandrer på denne bøypiruetten. De skal være sentrerte. Det er noe dommerne ser på og går inn på karakteren for fastsatte elementer. Hun ligger på 12. plass i sin kvalifiseringsgruppe, Idora Heggel. Hun mangler litt fart innimellom også i trinnsekvensen og i tingene imellom elementene. Men tenk deg den erfaringen hun tar med seg videre. Dette er virkelig en jente for fremtiden, tror jeg. Ja. 15 år gammel, og det er den aldersgrensen som er satt av det internasjonale skøyteunionen for å få delta i VM. Med mindre man ikke har plassert seg blant de tre beste i et juniorverdensmesterskap, da får man delta på grunn av det. Vi vil jo se den amerikanske jenta Sarah Hughes senere. Hun er bare 13 år faktisk, men tok sølv i junior-VM og får deg på stille. Her har vi karakterene for de fastsatte elementene. Vi ser vi har ingen dommer fra Norge. Berit Årnes dømte den ene kvalifiseringsgruppen, men ble dessverre ikke trukket ut til å dømme her i kortprogrammet. Ja, går inn på en syvende plass sammenlagt så langt, da 12 løpere har gått sine kortprogram. Hun vil nok greie å kvalifisere seg, tror vi, Idora Heggel. Se her, får vi Alicia Drei opp i ledning, den finske jente altså. Ja, det var gøy. Så har vi Valeria Trifankova fra Latvia på andre plass, og Julia Lautova fra Østerrike ligger på en tredjeplass så langt. Vi fikk jo ikke se den første gruppen. Der tyske ungjenta Caroline Gülke ligger på en sjetteplass. Vi skal ta en kort pause her fra Helsingfors, men er snart tilbake med de to siste gruppene. Nei, tre siste gruppene skal vi ha. Heng med oss da. Men hennes Richard Callahan står vi vant til. Ser vi tyske Eva-Marie Fitze, som ble tysk mester. Slo jo faktisk Tanja Shevchenko i det tyske mesterskapet.
Hun vil vi ikke få se her I verdensmesterskapet. Hun stiller altså ikke. Julia Vorobieva ser vi her. Hun går nå for Aserbajdsjan. Hun har jentenes beste piruetter, vil jeg påstå. Her har vi også en piruettmester, Lucinda Ru fra Sveits. Ja, sveitserne har pleier gjerne å være veldig gode på piruetter. Vet ikke hva som I Sveits. Sveitserne jo kjent for å ha gode piruetter. Vi husker Denise Bilmann, som ble europamester I 1981. Hun hadde jo denne Bilmann-piruetten, som mange har kopiert. Det var Jennifer Robinson der som prøvde sin triple lutz, men ble bare enkel. Ja, vi får håpe det går bedre I konkurransen. Trener jo sammen med Elvis Stoiko, den jenta I Mariposa I Kanada. Det jo en et skøytesenter hvor noen av verdens aller beste kunstløpere trener sammen. Denne jenta, Julia Lavrenchuk, har faktisk en bronsemedalje fra Europamesterskapet for et par år siden. Hun ble faktisk bare nummer 8 I kvalifiseringen. Det var varierende kvalitet på programmene til jentene I kvalifiseringen. Hun har en høyde på kroppen på hoppene sine som helt vanvittig. Skal vi se her. En triple flip. Og her ser vi konkurransens yngste deltaker, Sarah Hughes fra USA, var 13 år gammel. Får lov å delta fordi hun tok en bronsemedalje I juniorverdensmesterskapet, ellers aldersgrensen 15 år. Her ser vi en som faktisk gjør noe annet enn å se på kunstløp når hun her I Helsinki. Ja. Det blir jo lange dager for noen enhver her I ishallen. Men det gøy når vi har slik nivå som vi har her I dag. Like overrasket hver gang de ser seg på TV. Ja. Da nærmer det seg. Oppvarmingen begynner å gå mot slutten. Den amerikanske jenta skal først ut altså. Det skal bli også veldig spennende kveld med isdans. Det jo det franske paret som leder for russerne, og det var faktisk litt av en sensasjon at de gikk foran dem I går I originaldansen, så det kommer til å bli litt av en thriller I kveld. Da vi klare med første løper vi I denne tredje oppvarmingsgruppen. Fra USA får vi Angela Nikodinov. Hun 18 år gammel og ligger på 9. plass. Har I sitt første verdensmesterskap.
fikk vi se en trippel ut. Dobbelt tåløp. Och trinn in I flip. Den skulle varit trippel, men den blev bara dubbel. Du vill inte få träck faktiskt för det, för att jenter kan välja om du vill göra dubbel eller trippel, men den poängsummen hon vill få för detta vill inte vara så hög. Men gör en bra dobbelaxel. Var så vitt 8 rotationer där. Hoppeparallellen ska vara minimum 8 rotationer. Men hun har rene, fine posisjoner I prøtene. Det var den amerikanske jenta det. Synd med den flippen som bare ble dobbel. Ja, som du var inne på lyset, så vil hun ikke få noe trekk for det, men hun vil jo selvfølgelig gå utover vanskelighetsgraden I dette programmet. Og jeg synes for øvrig at det programmet var litt kjedelig. Det var ikke noe spesielt sprut over det. Litt inspirerende program. Fine, rene piruetter og alt var der på en måte, men manglet litt på utstrålingen. Det var manglet på en måte prikken over rien, den jenta. Her så vi også Lutzen var fra innover skjær, og det kan dommerne trekke på. Fra 0,1 til 0,3, det kommer an på hvor grov feilen var. Men en ting jeg synes var bra med dette programmet var at det var veldig rent og ordentlig. Man kunne skille elementene fra hverandre. Det var ikke noe tvil om hvor flyvesekvens og hvor trinnsekvens var. 18 år gammel hun Angela. Treneren hennes, Richard Callahan, jo kjent som Todd Eldridge trener, som tok verdensmesterskapstitel for et par år siden. Ble jo kåret til verdens beste trener I fjor. Hun nummer tre I det amerikanske mesterskapet I år, Angela. Usually they bring them down here for you, don't they? Oh. Vi skal vel fortsatt ha Alisa Drei, tenker jeg, på første plass. Ja. Det nok ikke vært mer I dette programmet. Det var jo bare en trippel som vi så, og den var heller ikke helt ren I satsen. Men slett ikke noe dårlig karaktersett. Og det kan vi se at de har trukket for den Lutzen. Ja, og hun går inn på annen plass da, forløpig, etter Alisa Drei.
Her ser vi den ungarske jenta Diana Pott. Så skal vi ha ei jente fra Tyskland. Eva Maria Fitze heter hun. 16 år gammel og ligger på 7. plass etter kvalifiseringen. Musikken vi hører heter Molinera. Trippelut, dobbelt tålup. Oi, trippel slynge opp. Den var ikke helt god. Vi får 0,3 I trekket for å steppe ut av det slynghoppet. Hadde nesten ingen sjanse til å klare å stå den. Og en ren, kraftfull dobbel aksel. Det var den tyske jenta. Det var synd med det triple slynghoppet, men hun kan være fornøyd med dette. Har ikke alltid klart å lykkes I de store stevnene, men dette var slett ikke dårlig av Eva Marie Fitze. Nei, hun greier å uttrykke dette temperamentet veldig bra, som musikken uttrykker, synes jeg. En temperamentsfull jente, denne Eva Marie Fitze, det kan vi se på trening. Men det var I hvert fall ikke en ren lut. Det kan vi se nå, den var fra innoverskjæret. Skiftet skjær der, skal vi se på dette slynghoppet. Hun lot faktisk venstrearmen gå litt for tidlig I satsen på det slynghoppet, var derfor den ble skjev. Fine armbevegelser her I bøypretten. Ny trener av året for Eva Marie Fitze. Steffi Rutki setter hennes trener. Det mye vilje og tæl I denne jenta. Hallo, mine syssen der hjemme. Hallo, Kati. Hallo, Tina. Hallo, mamma. Hallo, pappa. The marks, please, for Eva Maria Fitze, Germany. Required elements. Brenn nummer 12 I
Europamesterskapet. Ble nummer 10 I VM I 97. Fitze. Det ikke de karakterene hun ville hatt dette. Hun vil gå inn på en førsteplass sammenlagt så langt, men Alisa Drei foran henne I kortprogrammet. Det nok på grunn av resultatet I kvalifiseringen. Ble jo faktisk nummer 7. Her ser vi Silvia Fontana, konsentrert. Ja, hun gikk et kjempeprogram I kvalifiseringen, Fontana. Skal få se henne litt senere. Her ser vi gutta I bildet igjen. Så skal vi få Julia Vorobieva fra Aserbajdsjan. Hun også ligger på 7. plass fra den andre kvalifiseringsgruppen, 24 år gammel. Har hun blitt? Vi skal få filmmusikk fra Aladdin. Det som blir spennende å se nå på Vorobieva om hun klarer å rotere hoppene helt rundt. Det har vært hennes problem. Her så vi trippel ut. Det blir ingen trippel altså når man roterer på isen både før og etter rotasjonen. Det vil dommerne trekke for. Det kan vi også få se senere I reprisen. Derfor ser vi det klarere. Og vi ser det samme der på trippel flip. Hun lander, men den altså ikke rundt. Det vil gå på den tekniske karakteren. Til og med dobbel aksel urent på landing. Ja, jeg håper virkelig dommerne ser dette nå på replayen, for det ingen triple sprang hun gjør, og heller ikke en ren dobbel aksel. Men noe denne jenta virkelig kan, så det å gjøre piruetter. Det kan vi se på kombinasjonsbretten hennes senere. Den virkelig flott. Her også hopper parallell. Fin posisjon I luften. Og ingen tvil om at det nok omdreininger. 8 omdreininger skal det være altså. I hoppeparallellen. Minimum. Da får vi se pirettkombinasjonen. Og prøv å se om dere kan telle denne. Bare en fart. Veldig bra. Se på denne. Hun mister faktisk ikke farten. Hun går bare fortere og fortere. Ja, det helt utrolig. Helt utrolig, den siste piruetten der. Den verdens beste kombinasjonsbrett, men hoppene holder nok ikke I kveld, Julia Vorobieva. Nei, nå jeg litt spent på hva dommerne gjør, om de får det med seg. I kvalifiseringen så hadde den norske dommeren henne ganske langt ned, nettopp på grunn av dette. Men det var altså bedre enn hun har gjort på lenge, Vorobieva. Hun roterer altså en halv rotasjon på isen når hun lander. Lander bare til forover og snur raskt tilbake over. Her skal vi se på luften. Rent fin skjær og lander. Det faktisk ikke helt I forover engang. Her også flippen, får vi se. Hun til forover og vender rundt. Og hun vil få faktisk
0,3 i trekk på begge disse to hoppene. Da blir det 0,6 minimum sammen. Ja, det skal det i hvert fall være hvis dommerne... Det håper vi de har vært våkne. Ja. Men piruetter, det kan du, Julia Vorobieva. 24 år gammel. Det var jo faktisk I toppen I Europamesterskapet I 1990, men hun har ikke hatt den utviklingen vi trodde hun skulle få. Den første karakteren for de fastsatte elementene, og her skal dette komme fram med disse hoppene, hvor dommerne skal se om det rene satser og landinger, hvordan teknikken på hoppene Dette for høye karakterer, alt for høyt. Å gi 5-0 her, det går nesten ikke an, synes jeg. Da har man ikke brukt dette replay-systemet og sett virkelig på disse hoppene I slow motion. Det virkelig under enhver kritikk det her. Ja, hun går inn på førsteplass før Fitse sammenlagt etter kvalifisering og kortprogram. Så skal vi få nok en jente som kan piruetter. Fra Schweiz får vi 19 år gamle Lucinda Ru. Musikk, Lawrence of Arabia. Trippel tåløp, dobbelt tåløp. Hatt problemer med hoppene før Lucinda, men I dag så sitter de. Se på denne bøypiruetten. Utrolig. Hun bare fortsetter og fortsetter. Nydelig flyverskvens der. Og trinn inn I trippel slynge opp, men den var ikke helt rundt, så hun vil få et avdrag på 0,2 til 0,3, tenker jeg, på den der. Se disse nydelige piruettposisjonene. Og dobbel aksel. Da skal vi se om hun roterer like bra på andre foten. Det har hun hatt litt problemer med før. Men se på den posisjonen. Det helt utrolig. Her ja. Her får vi se det. Ai, ai, ai. Den piruetten har vi ikke sett før. Og piruettene vil nok telle mye for den jenta. Den tekniske karakteren vil nok bli høy på grunn av det, til tross for at hoppene var ikke helt perfekte her, og heller ikke de vanskeligste hoppene I dette kortprogrammet.
Nei, men hadde det vært verdensmesterskap I piruetter, så hadde hun vunnet Lucinda Rudi, helt sikkert. Et veldig fint program også, synes jeg. Uttrykker musikken veldig bra. Gjennomarbeidet koreografi. Har jo trent I Japan faktisk helt frem til hun var 13 år. Så skøyteløpet har hun lært der. Se på denne piruetten. Ikke prøv det hjemme. Nei. Det yoga. Det helt utrolig. Det noe med maten og vann I Schweiz, Nina, som gjør at de snurrer så fort? Ja, jeg vet ikke. Noe må det være, hvertfall. Men ikke disse aller tekniske, mest tekniske vanskelige hoppene hadde hun da, Lucinda Rudi, men vil nok få mye for piruettene sine. Ligger på en 9. plass også etter kvalifiseringen. Vil nok ikke komme I toppen her I verdensmesterskapet, men hun nok en jente som publikum vil huske. Hun vil nok I hvert fall greie å kvalifisere seg, og det bra, for da får vi se mer flotte piruetter I morgen. Oliver Høner ser vi her, hennes nye trener. Hun konkurrerte jo selv på Schweiz for noen år tilbake. Nå får vi karakterene for de fastsatte elementene først. Ja, vi ser at de rimelig høye faktisk I forhold til den tekniske vanskelighetsgraden vi så på hoppene. Men piruettene har hun fått mye for, og det faktisk riktig. Ja. Og de skal også bli høyere, for hun har jo noe trekk for litt mangel på den ene rotasjonen. Ja, veldig bra presentasjonskarakter for hun Lucinda Rudi. Det går inn på en førsteplass sammenlagt så langt. Her ser vi Anna Rechnio. Hva da? Får vi Jennifer Robinson. 22 år gammel, og hun ligger på en 8. plass. Og vi skal nå få musikk av den norske komponisten Rolf Løvland. Og hun åpner med dobbel aksel. Trippel ut, men det var på to føtter. Men en flott gjennomført trippel salto. Her så vi at det var direkte fra trinn. Veldig bra sentrert piruett.
en flott bakover kryssbrett avslutning der. Ja, Jennifer Robinson var det. Hva skal jeg si, Lise? Jeg savnet litt variasjon av fart. Det var veldig nydelig musikk, men det ble litt ensformig. Kunne gjerne ha kombinert musikken litt annerledes, satt sammen litt raskere partier. Dommerne ser på dette med fartvariasjon også når de skal bestemme presentasjonskarakteren. Ja, og egentlig det jo ikke noe problem å ha sånn nydelig musikk som vi hørte her, som går sakte, men man kan gå fort på skøyter etter sakte musikk på en måte. Det ikke noe problem det. Neida. Kommer man opp I stor fart og får litt variasjon, så blir det litt mer interessant. Men det var slett ikke dårlig dette her. Det var synd med denne Lutzen at hun fikk en tofotslanding. Det ville hun få trekk for. Det var synd, for ellers var dette kortprogrammet rent og fint gjennomført. Ser vi Salkov direkte fra trinn. Det var fint. Flotte landinger på den Salkoven der. Vi ser hun har ankelbeskyttelse nede I skøytene, og det et problem som mange kunstløpere får, at det mye skader på anklene. Mye senebetennelser og sånne ting. Ja, de veldig stive, disse skøytene. Det mange kunstløpsføtter som ikke ser så vakre ut når man tar av skøytene. Har jo på skøytene mange, mange timer om dagen, disse som stiller etter verdensmesterskapet. Trener jo minimum to ganger om dagen, de fleste. Trener altså på denne Mariposa School of Skating I Barrie I Ontario. Med trener her Doug Lee, som også trener Elvis Stoiko, og også japaneren Honda, som gikk veldig bra I går. Hi Barry. Hi Windsor. Hi Barry. Da får vi se da om dommerne har fått med seg denne tofotslandingen. Skal jo ha trekk for det. You look funny when you're talking and nobody hears any sound over there. Så et isshow når hun var 8 år gammel og bestemte seg da for å begynne med kunstløp. Det gjorde inntrykk på henne den gang. Vi ser at de har trukket for kombinasjonen. Kineserne har kanskje ikke fått det helt med seg. De helt opp I 5-3. Det litt høyt. Ja, hun går inn på en annen plass, sammenlagt så langt, den tre her I kortprogrammet I dag, men har altså med seg en 8. Plass fra kvalifiseringen. Det var siste løper I den tredje gruppen. Nei, det var det selvfølgelig ikke. Vi skal la Julia Lavrenchuk også få lov til å gå. Fra Ukraina, Julia Lavrenchuk, 20 år gammel, ligger på en 8. Plass etter kvalifiseringen. Musikken, Rock in Gypsy. Og legg merke til høyden på triplene til denne jenta. Enorm fart inn igjen, lekker trippeluts, dobbelt tåløp. Jeg vil nesten påstå at det var en av dagens beste lutser. Og dobbelt aksel. Hun har faktisk hatt problemer med dobbelt aksel på trening, og det ganske uvanlig å ha på dette nivået. Thank you.
trenger denne flippen. Ja. For en kvalitet det på disse triplene her. Det var litt av et kortprogram fra Julia Lavrenchuk. Altså disse hoppene her var jo helt utrolig, en kraft og høyde som var av det beste. Men hun har jobbet mye med presentasjonen, men er liksom ikke helt 100%. Mangler liksom den lille prikken over i-en. Men disse triple hoppene til Julia Lavrenchuk, de er noen av de bedre vi får se faktisk i denne damekonkurransen. Helt rene, og hvilken høyde og lengde hun får på hoppene sine. Hun hopper faktisk høyere enn mange av gutta vi så i går. Her ser vi flippen. Flott gjennomført. Og piruettene var heller ikke dårlige. Jeg vil nok tro vi får se en rimelig høy teknisk karakter nå. Og det vil nok gå litt ned kanskje kunstnerisk. Ja, det dårligste hoppet hennes var faktisk den doble akselen. Den har vi sett andre gjøre bedre. Mam, pap, privet. Maxim, privet. Vit, Sergei, всем привет. Sender hilsener hjem til Kiev, Julia Lavrenchuk. Det nummer 12 i VM i fjor, nummer 9 i 97. Har vi en bronsemedalje fra Europamesterskapet i 97. Og det ser ut som om hun tilbake i god gammel form her i Helsinki. Ja, det skal bli spennende å følge Julia i morgen i friløpet. Da skal vi først få karakterer. Først karakterene for de fastsatte elementene også, de skal være høye, ja. 5-0, det er for lavt for tripler av slik kvalitet. Ja, de fleste holder karakteren, noen går ned. Se på finske dommeren. Hele 5/10 ned. Det er nok riktig å vise at det er litt forskjell på teknikk og presentasjon her. Men slett ingen dårlig dag for Lavrenchuk. Vi ser en grå på ledning. Det gjør hun foran Lucinda Ru. Piruettdronningen fra Schweiz, kan vi kalle henne. Robinson fra Kanada på tredje plass, Julia Vorobieva fra Aserbajdsjan på fjerde, finske Lisa Drei ligger på femte, og tyske Eva-Maria Fitze på sjette etter at 18 jenter har gått. Jeg synes nok at Vorobieva er særlig heldig med å ligge på fjerde plass. Hun hadde altså disse triplene hun gjorde var ikke rundt i det hele tatt. Det så ut som dommeren ikke hadde fått med seg, og det er synd. Vi skal ta en liten pause mens den nest siste gruppen varmer opp her i Helsingfors. Er snart tilbake, så heng med oss da.